Men då håller han med bakhandräckning. Ja. Bakhandräckning ligger bra för dig. Ja. Passa dig helt runt där och så. Ja. Okej. Okay. Så har vi. Ja. Hus i mitten. Ja. Hus i mitten! Starken för oss! Och kom från sida, vänster sida! Titta! Hej! Det är skogen på vänster sida! Där oss! Vi har någon där i skogen. Ja. Och så har en i huset. Bara håll den sidan, okej? Jag har inte fått en kul igen. Nej.
når du løper ut av huset. Ja, tårnet, rett ved siden av huset. Venstre. Ok, er det tårn? Ja, en rett bak bæren, tårnbæren rett foran huset. Ok, ja, jeg sitter på meg. Tårnet! Jeg har en rett bak bærene, rett ned på trappen til venstre. Jeg så at du var der nede. Ja. Og sikte inn til høyre. Og signals. Jeg tenkte ikke på at... Jeg visste ikke at du var der. Nei. Greien er at jeg så deg løpe ut av byhuset. Og så du løpe bak til stålvernet. Nei, så prøvde jeg å se om jeg fant så hvor du ble av. Så prøvde jeg å lade, så jeg fikk ikke med meg at du bevegde deg. Så hører jeg de sier det kommer noen gående på høyre. Og så prøvde jeg at du ikke snur meg. Men kjøpte de meg? Ja. Jeg gikk og rensket i og så fikk det. Godt jobb, Alex.
kvanten kom til den store vannet. Jeg kan ikke skyte den der. Jeg kan ikke skyte den der. Jeg har ikke med meg at den kom ned i. Nei. Det er noen under. Jeg fikk ikke. Alexander fant ikke ut hvor han skulle få bjerne til å fungere igjen, så han begynte melodisk i stedet for å rope ding, ding, ding. Jeg bare, denne funker ikke, denne funker ikke, denne funker da. Det er da du tar børsen, ok? Det er en bitte liten klubbe på en snor der inne, det mener jeg at du skal dinge på den. Men, det var... For all det, det var mye adrenalin der inne, du snakket jo tross alt inn med folk i Portugal, så det... Peiling på at han var der, kanskje, nei. Åja, fuck, det vet jeg ikke. Klokken er med. Nei, du, jeg hørte 3 minutter, hørte du råpe, ja, og så du, når du sa game on, da viste klokken min 8 minutter. Jeg tror det var litt over 2 minutter igjen av gamen. Da vil jeg slå den tiden, ja. Hvis jeg ser, da er jeg nødt til å slå en 2.15 nå. Så... Vi gjorde det på 3 minutter. Det var 2.15, ja. Da tror jeg vi er innenfor. Nei, da kjører vi en 10 minutters pause til, så folk rekker å podde opp igjen og gjøre seg klar. Så, så bytter vi sida. Rødt dag på svaret, ja, og blått dag i angrepet. Jeg tror for den første gang, da. Du ser den begynner sånn. Ja. Jeg liker det, for du får dødelig ha det her slipset på også. Ja, ja. It makes me a better pencil player. Jeg ser at du ikke er klasse i hvert fall. Nei, jeg hadde jo skjorteløs. Jeg har jo bare vest. Altså, jeg har jo vest som mange tips. Det er ikke shirts and ties, det er vest and ties. Johan var så dum at de definerte ikke hva. Jeg er jo han duden som faktisk stiller i bryllup i fellesskjøpet dess. For det er jo bare... For det er noen som har vært dumme og ikke definert det. Og jeg har fått bryllupsinvitasjon her, der det har vært skrevet på med kulepenn. Faktisk ekte dress, Mats. Ja, det er gøy.